24. mars, palmesøndag. Og her er det noe tomat. Den jeg kjøpte fra butikken, så det er ikke sikkert den blir like god som den jeg tok frø av. Rødhette jeg kjøpt frø. Inn og grøstlek. Det kommer noe. Det er ikke så lett å se. Det er den borti der. Og, ja. Det er litt mer. Nei, ja, det er pipeløk. Nå er jeg litt usikker på om det kommer til å komme opp med særlig av. Så jeg tok en del frø. Nå kommer jeg opp. Vi får det ut av det lilla lyset. Det er grønt det. Så det var jo utesiden. Her venter vi. Her gror jeg jalapenos, hovedsakelig for en venninne. Den ble potta om for en uke siden og bare eksplodert i vekst. Så det begynner å ta litt mye plass her. Skal vi ut og se da. Først. Så jeg dog on the sofa. Hello. Ingefær, chili, kina grøstløk, og en liten ting som kanskje er sår, kanskje, og noe frø som ramlet på bordet. Ai, ai, ai. Litt kaldt. Det er fint å ha vekt foran døra, men jorda i den potta her, den er bløyt og stinker. Det er flere sånne potter med bløyt jord. Så da har den blitt anaerob, fordi du kjenner lukten av en bakterie. Her har jeg prøvd å røre ut litt, og gi den litt luft. Og jeg kjente ikke noe lukt egentlig der nå, den har stått sånn siden i går. Så det kan være at det går. Diverse ting fra i fjor. Jordbæret skal nok komme. Og komme seg. Her er jordbær. Her er det jordbær. Her har vi sådd ut. Så langt, nada. Her er det umarka potte fra i fjor. Her kommer det opp ting. Noe der. Noe, ja, det er smått, vet ikke hva det er. Noe der. Det vil visse. Amerikanerne bruker sånne milk jugs, det har ikke vi, så vinduespiller kan jeg. Ja, her kommer det spinat. Og den kan jo kanskje få et bedre sted å bo i løpet av uka. Nå er jeg fri i uka, så jeg skal ordne litt. Her er jo, inni her er den potta som er sådd i september med diverse blomsterfrø. Hva? Det er ikke sånn voldsomt action. Det gror noe mest mose, men det er noe annet som gror, ja. Oi! Vi får se der. Hva er det nå? Smått. Har vært inn, ja. Få litt luft her, ikke jeg? Så vi ser hva slags temperatur vi har. Det var ikke så lett å se. Jeg skygger for lyset.
9,6. Har vært 15,3. Har vært 2,1 på det kaldeste. Og da... Det er jo litt ordnet ut her da, fordi det er litt rot, og ja, det er jo ting som må gjøre klart da, til dyrking. Her oppe har jeg blandet hestemøkk. Jeg var på Køb, kampen barnebondegård. Der er det gratis møkk som ligger på utsida. Jeg tok meg en liten pose. Jeg blander opp det her da. Men det er gammel. Ja, nå på til jord som ikke var gjennombløyt. Ellers da, så har vi jordbær her da. Så har vi diverse vintersådd. Her. Men da fikk jeg å komme opp noe i kro, her ser jeg noe. Ja, det var ikke så lett for noen andre å se. Ja, men det er noe grønt nede der. Får jo håpe at det ikke kommer noe frost tilbake da. Det er jo det er ikke varmt, men så lenge det ikke er så langt under null, så er det jo håp. Her er det jo mye som har dødd over vinteren, men det var også noe spinat som ikke spiret i fjor. Nå spiret jeg nå. Ja, da får vi se om det blir bedre utover uka. Få ordnet litt her. Det er så vidt nesten snø og sola. Ja, det var å ta i. Men byen ligger nå her. Det er rolig.